Synk. Synk. Første takning. Ruller vi nå? Faen, jeg blir klein. Ja. Jeg blir jævlig klein. Det er sånn, jeg pleier ikke å ta med folk på videoene mine. Nei. Kan ikke du si hei? Nei. Du, det er din video, du var inn, tar bare en helt vanlig introduksjon. Hei alle sammen, og velkommen til min kanal. Sen kan du si. Hva? Det er sånn du pleier å si. Faen. Hei. Skal jeg liksom si hei alle sammen, velkommen til Amalie sin kanal? Ja, hei, og velkommen til Johan sin kanal. Jo, den bruker vi. Nei, den bruker vi, det gidder jeg ikke med. Jeg er klein, som vanlig. Hvis dere ikke har sett han her før, så har han vært med før på live. JBL. Jo, video hvor vi testet ørepropper. Og nå så skal han faktisk gjøre noe nytt ut av seg. Ja. Jeg er jente, hvis ikke dere visste det. Og jeg er gutt. Ja, hvis ikke dere så det. Jenter lurer jo veldig ofte på hva gutter tenker om ting. Sånn sex og kjærlighet og piss. Så, og du lurer sikkert på hva vi tenker om ting. Ja, de fleste gutter gjør vel det. Ja, så det jeg egentlig hadde tenkt, altså ja, det er jo ikke jeg som har funnet på det her, for jeg har jo sett andre har gjort det. Men ikke i Norge. Synes jeg er den første noen, ja? Er den? Dab. Ja. Åh! Bæ. Er det sånn ritual du har? Nei, jeg greier det alene da. Ja. Greia med videoen er det at dere har spurt, eller jeg har spurt dere om dere kan spørre han. Om spørsmål dere lurer på om gutter, og det her er ikke sånn, altså Johan har jo ikke svaret på alle guttenes synspunkt ja. På ting. Det er bare fra Johans synspunkt, så det må dere tenke på, så ikke sumi i det hele tatt. Og så da, ja, da kommer det til å være spørsmål, sånn for eksempel, jeg lurer jo på hvordan det er å ha en penis, hvordan det er å våkne opp med morablø, for eksempel. Og han kan lure på hvordan det er å ha en dåse. Ja. Tenker jeg at dere har spurt, og Johan skal svare. Ja. Ja. Så første spørsmål er, hva synes gutter om at de skal ta det første steget i forhold? Vil dere heller at jenta skal gjøre det? Personlig så synes jeg egentlig at det beste, eller det kommer an på. Altså jeg synes at det er jo det letteste og det chilleste hvis jenta tar det første steget, men... Alle jenter også tenker. Ja, ikke sant? Det er det jeg vet det. Så, men jeg vet ikke, det burde egentlig komme mer sånn naturlig på en måte, at det er ikke en som, at det er som gitt at alle guttene skal ta det første steget, men at hvis det ender opp med at gutten tar det første steget, så kan gutten ta det første steget, og hvis det ender opp med at jenta gjør det, så... kan jenta gjøre det, men alle vil jo at den andre delen skal gjøre det. Det må man egentlig bare finne ut av. Hvis man har litt guts, så gjør man det uavhengig om man er gutt eller jente. Gutter tenker det, og jenter tenker det, at det hadde vært lett som andre parten tok initiativ. Fordi det er jo det som er enklest, liksom. Ja. For alle egentlig, om den andre bare gjør det. Folk synes sikkert det er kleint hvis de tar liksom det første steget, og så vil ikke den andre det samme, og så blir man rejecta, for eksempel. Og det er jo begge, både gutter og jenter, redd for. Men man må jo gutse litt da, hvis man har lyst til å få til ting. Jeg er veldig dårlig på det. Jeg bare kødder, for eksempel. Hva er turn on og turn off med jenter? Det er jo en uendelig lang liste, da. Ja, men sånn hovedgreie, da. Bare det første du tenker på, liksom. Turn off først. Skrikete jenter. Det er turn off. Liksom sånn der... Folk som må bli hørt, som ler høyest i rommet, som skriker av... Center of attention. Ja, man kan jo le og sånt, men at det liksom... At det er bevisst at man liksom skal... Skal få oppmerksomhet. Ja, at man ler høyest av alle andre når alle andre ler, fordi... Åh, den personen synes det var ekstra morsomt. Jeg skulle forberedt meg litt, egentlig. Nei, hvis jenter er hard to get, er det turn off? Ja, veldig. Ja! Ja, men sånn helt sær. Hvis jenta er interessert, og gutten er interessert, og hvis jeg viser interesse til en dame, hvis jeg møter... Once you could do so, you could... Trun, eller hvis jeg snapper med hun, eller sånne ting, og så er det liksom sånn svarkort og monotont, eller later som den ikke bryr seg og sånt, men egentlig gjør det. Ja, det er sykt turn off, og så da gjør man jo egentlig bare seg selv. Det er bare dumt for seg selv hvis man er hard to get, for da mister man jo sykt fort interessen. Det har skjedd mange ganger med meg at jeg har mistet interessen for en jente jeg er hard to get, og så liksom plutselig finner jeg senere at hun var interessert allikevel, men det er for sent, for det er synd for deg at du oppførte deg sånn, liksom.
Men turn on. Det er nesten hvis, akkurat. Hvis jenta tar initiativ, for eksempel, at det ikke alltid er gutten som liksom, skal vi finne på noe, skal vi gjøre ditten, skal vi gjøre datten. Og ordentlige jenter, folk som, altså liksom, jenter som oppfører seg ordentlig, det er jo en turn on, en ganske sånn bra turn on, liksom, at det liksom det ikke er, det er jo turn on også, liksom være bad girl eller bad boy for folk, men... Synes gutter det? Ja, litt, men også kunne oppføre seg ordentlig i ordentlige settinger også, i offentlige settinger eller i selskap og sånt, og at det liksom ikke bare er en drittunge. Men at de kan være litt bad girls. De kan være bad, det er jo gøy det er jo spennende. Ja, ja, finne på kødd og gjøre ulovlige ting. Ja, veldig ja. Rampete. Rampejente. Mm-hmm. Men det er egentlig ganske likt med gutter og jenter egentlig. Snakker gutta om følelser med kompisene? Det lurer jeg også på faktisk. Den indre sirkelen gjør det. Ja, det er ikke sånn at jeg snakker om følelser til alle gutta, liksom hvis vi er på fors med 20 gutta liksom, eller henger med 20 gutta, men liksom hvis det er de tre nærmeste, og vi liksom chiller eller snakker sammen på telefonen og sånt, så kan vi snakke om det. Ikke hele tiden, men hvis det kommer opp, så snakker man om det med de nærmeste, liksom. Om liksom alt. Alt og ingenting, liksom. Jeg vet ikke, det er sikkert litt tabu at gutter er følsomme og sånt, da, men de som kjenner deg aller best, eller som kjenner meg aller best, snakker jeg om sånne ting, da. Det er jo kanskje litt tabu fordi at gutter skal være så mannlige, da, og så sterke, liksom. Ja, ja. Men, og det jeg synes, hvis det er gutter som ser på, så er det, jeg føler man er sterkere hvis man greier å stå i følelsene sine og snakke om det. Det er ja. Veldig tøft. Ja, ja. Synes jeg. Ja, jeg er helt enig. Hvorfor åpner ikke guttene seg opp når de har det vanskelig? Nå er det sånn felles betegnelse for alle gutter, men... Noen gjør det, noen gjør det ikke. Det er som sagt på forrige spørsmål at gutter har litt vanskelig for å åpne seg fordi de skal virke som ingenting påvirker dem, da. Ja. At man skal være macho og liksom tåle ting, da. Men det er jo ting som plager alle, og man åpner seg til noen, men ikke til alle. Men det er sånn, jeg åpner meg jo ikke til alle. Det er jo sånn, Milda har jo ikke sett meg gråte en gang. Nei. Ja, men det kommer jo an på hvordan personer det er, da. Om det er jo personlighetene det går på. Det går jo ikke på hvilket kjønn du er. Nei. Så jeg vet på at de hardeste folkene folk kjenner åpner seg nok til noen få de også. Bare at folk vet jo ikke om det, for det skjer eller bak lukka dører. Hei, hvordan vet man om en gutt liker deg? Det er sykt mange som har spurt om akkurat det der. Det er også veldig forskjellig. Det er jo, noen viser ikke det helt tatt, men blir fortsatt irritert hvis man mister sjansen sin, liksom. Men det er jo på kroppsspråk da, hvis man ser veldig mye på den personen. Man ser på de, og vi prater med de, prøver å ha kontakt med de, og selv om man liksom ikke nødvendigvis har så mye å prate om, så vil man fortsatt prate med dem og bli bedre kjent. Fordi det er mange som kan bli forvirret hvis man er, altså på ungdomsskolen og sånt, videregående, sykt mange snapper med hverandre hele tiden, streaks, tørrsnapping, ja, ikke sant? Alt det der. Det er en følge mange går i. Ja, og det er mange som ikke vet hvordan de skal skille mellom at det bare er vennlighet og at de faktisk liker deg, da. Men jeg tenker at man bare egentlig burde spørre hvis man lurer, og det har gått langt, liksom. Men det også er jo veldig, det er sikkert veldig nervepirrende for folk som plutselig spørre om det. Ja, ja. Men man burde jo liksom... Man kan flørte litt, da, og se om man får respons. Ja, man burde jo bare flørte, men det er jo igjen hvordan... Kanskje gi noen komplimenter, da? Ja, komplimenter jeg kaller jenta for pen hvis hun sender en selfie eller noe sånt, og vil ha snakke med dem hele tiden. Lurer på hva du gjør. Ja. Det er sånn, hvis man på en måte merker at en gutt lurer på hvor du er eller hva du gjør, eller liksom bare lurer på er interessert i det du gjør akkurat der og da, så blir det jo litt sånn at man føler at de bryr seg, og er sånn, oh. Ja, ja. Legger dere ofte merke til om jenter har synlig camelto? Nei, det spørs hvis sånn i gymmen og sånt på skolen, hvis man drar shortsen eller tightsen er dratt veldig opp, så merker man jo det, man ser jo det. Det er ikke sånn at gutter går rundt og ser etter det, på en måte. Går rundt og titter etter camel toe, men hvis det er veldig tydelig, så legger man merke til det. Bruk et truseinnlegg i trusa di, så hjelper det. Does it float or sink i badekaret? Flyter? Ja, flyter tissen din i badekaret. Ligger ja, den flyter. Ja, ja, den gjør jo det. Ja. Hva? Du har med reiseren seg ikke bare sånn, eller? Jo, det er ikke sånn at den løsner og flyter rundt i badekarret. Pungen synker, og pikken flyter. Det er fair. Ja. Liker dere jenter med lite eller mye erfaring seksuelt? Eller du da, hva liker du best om jenta har erfaring eller ikke i senga? Det er jo turn on hvis jenta er litt sånn uskyldig og ikke har gjort så veldig mye før, men det er jo sykt. Det er jo digg å kunne ha sex med en jente som vet hva hun gjør, i hvert fall. Ja. Sånn, jeg har ikke lyst til å ha sex med en jente som har ligget med flere hundre personer som... er
pornostjerne-rank, liksom, men en jente som i hvert fall vet hva hun skal gjøre, sånn at jeg slipper å gjøre all arbeidet selv, og at du slipper å bli klumset og klønt. Men sånn, hvis du liker jenta, så har du vel ikke så veldig mye å si i det hele tatt. Men hvis det bare er liksom... Så lenge jenta ikke fortsatt ligger rundt når du... Ja, ja. Men liksom på erfaring og ikke, liksom. Hvis man blir kjæreste med noen som ikke har erfaring i det hele tatt, så får man jo erfaring av hverandre. Kropp eller personlighet? En god blanding. Ja, men jeg ville ikke blitt sammen med en jente som hadde utrolig god personlighet, men ikke var noe pen i mine øyne. Ja, ja. Men ja, ja. Fordi da ville det heller vært en venn, liksom, hvis det er sånn. Men en man bare skal ligge med, en one night stand, trenger ikke å ha sånn sykt god personlighet. Det er ikke sånn man tenner på personlighet med en gang. Det er, da går man etter utseende liksom når det er snakk om et one night stand. Men hvis man mener man skal bli kjæreste med, burde det se bra ut og være en bra person. Ja, altså, da skal man holde ut med lenge. Ja. Men du må jo, man går jo etter det man synes øyet er pent, og det er jo individuelt. Man finner jo ikke ut om personligheten til folk før man har begynt å snakke med dem. Og man går jo bort til personen fordi man ser hvordan den personen ser ut. Ja, hvem minner om man blir kjent gjennom skolen eller sånne ting da. Tinder, da går man jo etter utseende, men man har jo ikke noen annen valg. Man aner jo ikke hvordan personlighet den personen har på Tinder, liksom. Og man kan jo være dritpen eller dritkjekk og ha liksom ræva personlighet, så... Men da unner man jo ut av det etter hvert, altså da blir jo den personen mindre attraktiv, på en måte. Jeg vet, men personen blir også mer attraktiv hvis den har en bra personlighet. Ja, ikke sant? Men jeg er enig med deg, fordi jeg går jo etter det jeg synes er pent, og det er jo liksom... Jeg vet ikke hvordan jeg kunne blitt seksuelt tiltrukket av den personen hvis ikke jeg synes den så bra ut i mine øyne. Ja, det er liksom første steg. Hva ser du etter i en jente? Hvis du skulle liksom fått deg kjæreste? En jente som... En jente som ser bra ut. En jente som... er... som klarer å oppføre seg rundt vennene mine, på en måte. Eller liksom som... ikke kun må være med meg, eller liksom sånn... Kan, ikke liksom, avhengig av deg, bare? Ja, kan bli venner med mine venner, sånn at det er lettere for meg å fortsatt være sosial med min krets, samtidig som jeg har en kjæreste. Fremtidsorientert, som er glad i sin familie, og liksom klarer å oppføre seg rundt min familie. Slike ting. Verdi, jo. Bryr gutter seg egentlig om det er skjeva eller ikke der nede? Det er vel smak og behag, ja, men i forhold til deg, da? Ja, det også. De aller fleste... setter pris på at det er ryddig, liksom, men det trenger ikke å være helt glatt. Ryddig? Ja, men ryddig, du skjønner hva jeg mener, liksom, at det trenger ikke å være, liksom, all over the place, så at det stikker ut av, trusa og ditt vatten, liksom, men at det kan liksom være formet litt, og liksom trimma. Forma? Ja, men så, du skjønner hva jeg mener. Trekant? For eksempel, det trenger ikke det, men at det er trimma, og at det er liksom, at det ser som du steller deg, i hvert fall, da. Ja, altså, du hadde jo ikke reagert om du hadde ligget med en jente som ikke har skjevet seg på en uke, for da er det bare sånne små ja, det er bare sånne liksom. Nupper, liksom. På en måte, ja. Nupp. Ja, nupper er kanskje huden. Hva hadde han personlig gjort om kjæresten hans hadde blødd gjennom i hans seng? Ja, det hadde... Da hadde jeg skiftet sengetøy og sagt det går helt fint. Det skjer alle. Det kan skje det beste. Tror du skulle si... Da hadde jeg da... Ja, for faen, brent sengetøy og kastet på hodet og kjempet ut av huset mitt, ass. Det er jo utrolig flaut for jenta når det skjer. Ja, men det er jo... Hvordan skal hun vite? At det skal skje, liksom, det er jo... Og den kan jo gå, det kan jo blø gjennom, liksom, trusa og trusinnlegg. Ja, ikke sant, det er jo det er ikke noe stress i det hele tatt. Da gjør man bare det som man må gjøre. Det er ikke noe stress, det går jo helt fint. Hva gjør en jente til en dårlig kysser? Den er jeg faktisk, det har jeg ikke turt å spørre noen av gutta om. Så det vet ikke jeg. Ha kontroll på tennene dine. Slutt å... Hvis tennene toucher, det er jo, det er ikke så farlig. Men toucher det er jo... Toucher tennene dine? Ja, hvis tennene toucher hverandre. Hvis mine tennene toucher henne tennene. Hennes tenner. Det skal jo ikke gjøre det. Ja, men det, å kline eller å kysse? Nei, begge. Ja, hvis man råkline, liksom, så kan du fortenne at tennene går borti. Det er ikke så farlig, men bare man må prøve å unngå det. Tunge og sånt, det er ikke, man trenger ikke så sykt mye tunge, egentlig. Hvis man overdriver tungebruket, så synes jeg det er litt slitsomt. Ja, det blir, jeg har aldri følt egentlig tunge i å kysse jeg. Nei. Fordi jeg har ikke helt forstått meg på det. Jeg synes liksom, ja, det er kommer innom her og der, det er greit. Eller? Ja, men liksom at, men det tunge er greit en gang iblant, liksom, men det er så mye å tenke på hele tiden. Og det er så mye, du trenger ikke å ta tunge hele tiden, men litt tunge er fint. Hvis man er anspent i leppa da, hvis man er skikkelig sånn, vet ikke, hvordan spenner man leppa si da? Det er ingen som kysser sånn. Nei, men det kan bli at leppene blir litt harde fordi man greier ikke å slappe av, da. Ja, det har jeg aldri lagt meg til. De jeg har kysset med har jo hatt myke lepper. Ok. Hvorfor er noen gutter så frem og tilbake uten å si hva de egentlig føler? Fordi man... Kan du bli litt redd, da? Ja, eller at man er dårlig til å snakke om hva man føler, på en måte. Eller, og så vet man ikke helt hva man vil. Har jeg lyst på kjæreste? Har jeg ikke lyst på kjæreste? Usikker på hva man vil. Men sånn er jenter også. Ja. Er du rumpe eller puppegutt? Rumpe.
Ok. Hvordan er det å ha morrabrød? Går det å slippe å runke, eller gjør det vondt å la være? Nei, jeg runker aldri på morgenen. Det går bort, altså. Selv hvis man, det går bort etter man har tisset, så går det bort. Man må jo ikke runke når man får stå opp i keller. Nei, det er jo hver gang på benneren. Det er jo ikke hver gang i klasserommet, da. Oi, jeg må på båt. Men man kan jo få benneren alt mulig rart, uten at man tenker på sex en gang, liksom. Ja, men det kan jo sikkert bare være noe som er pent å se på. Eller at, ja. Tissen ligger litt feil, og så man går, og så kommer pikken bort i beinet, liksom. Der kan man få benneren da, liksom. Det gjør ikke vondt i det hele tatt. Liker gutter å snakke gossip, eller snakker dere liksom mye shit? Noen snakker man mer gossip med enn andre, men snakker jo alltid. Alle snakker jo gossip. Ja. Hvis man har hørt noe, så er det ikke sånn at det første man gjør er å sende melding til en av gutta og bare sånn, hva hørte du ditt på åpen, liksom? Sminke eller uten sminke? Kommer han på, hvis du er stygg uten sminke, så kan du sminke. Alle bruker jo sminke for å pynte seg. Hvis man pynter seg, så er man jo fin da, men ikke sånn super mye sminke. Hvis det er veldig mye sminke, så legger man jo merke til det, og da er det liksom ikke like pent. Men hvis man sminker seg litt hverdagssminke, det er veldig fint. Og hvis man er naturlig pen, så er man pen uten sminke, da trenger man ikke å bruke hverdagssminke heller. Jeg tror mange sminker seg også fordi sminke kan jo, altså jeg er komfortabel uten, men når jeg vil filme, for eksempel, så vil jeg sminke meg fordi da føler jeg meg litt bedre og finere. Og så er det andre ganger jeg bare vil sminke meg fordi det er gøy å sminke seg. Jeg tror det er mange som er yngre, og kanskje ikke trenger å være yngre engang, som er usikre på om gutten for eksempel synes det er stygg uten sminke, om man da gidder å være sammen med deg. Man blir ikke så veldig annerledes av sminke, uansett. Hvis en gutt ikke synes du ser bra ut uten sminke, så synes han mest sannsynlig ikke at du ser bra ut med sminke heller. Ja. Men hvis han forelsker seg i deg når du har på sminke, så kommer han ikke til å slå på deg når du tar av deg sminka di. Det var det. Nå skal du ta en outro. Outro! Ja, men jeg føler det var en flis her. Må du ta den nå? Ok, takk for at du så på denne videoen. Det var veldig mange fine spørsmål dere hadde sendt inn. Og så søtt det var. Ja. Skal man ta alt vi sier med en klippsalt? Fordi det er ikke alt vi sier som nødvendigvis er fasit. Og det, eller det vi sier er ikke fasit. Det gjelder ikke alle. Men det er fasit på hva vi føler. Hvis du likte videoen, så må du trykk på liker. Og hvis ikke du har abonnert, så må du abonnere. Og så trykke på bjella. For å bli med. Olsenbanden? Ja. Ha det! Hei, jeg som alt. Ha det, jeg håper du ser på neste video også. Godt, Danny. Veldig bra. Vi synes jeg må